Jeg utrolig glad for at du har valgt å gi ut den siste plata med oss. Jeg så deg på Spelmannsprisen, og den stemmen du har nå jo helt rå. Så... En kartong som et spebarn. Den skal leve et langt liv. Så hvorfor kastes halvparten i søpla? En million i døgnet, 40.000 i timen, 9.000 tonn på et år. Hvor lang tid vil det ta for folk forstår? We can do more! We can save the world! Men who work around the clock. We have drivers and they're driving, driving trucks. It's so easy. Just choose the right box. We can do more. Vi har alt som skal til. Kan resirkulere hvor vi vil. Men folk vil heller mikse allting sammen. How can they throw this in the waste? With so clear these carbon bays, you can totally see it's fiber laced. How can they do it? How? We can do more. More importante. What's the problem? We have to do more. For mange trær må sages over. For mange trær må sages over. Du tror de bare ligger der og sover. Er det så vanskelig å forstå at vi bare er et miljø? Kom igjen til felles sammenraskende kjendiser! Yeah! We can save the world together. Recycle till the trash can starts to burn. Den er laget av et oljebasert plastmateriale. Den skal i egen innsamling.